da vil undertegnede Erling Ytterland ønske hjertelig velkommen til Brattvåg stadion og et meget interessant oppgjør i PostNord-ligaen avdeling 2. Det er hjemmelaget Brattvåg som møter Arendal, to lag som ligger helt oppe på øvre halvdel. Arendal ligger for øyeblikket med nummer 5 på tabellen, mens godeste Brattvåg ligger på en syvende plass, 2 poeng bak Arendal. Så får vi se hva som skjer etter kampen. Brattvåg trenger noen få poeng for å stå, mens Arendal kan være med å kjempe i toppen. Vinner Brattvåg, så er det kun noen få poeng opp til en kvalikplass. Så dette blir spennende, folkens. Vi tok oss en prat med hjemmelaget sin trener, Karl Oskar Fjørtoft, for noen få minutter siden. Og her kan dere høre hva han hadde å meddele i dag. Karl Oskar, Brattvåg-trener. Nytt tøft oppgjør mot Arendal hjemme i dag. Brattvåg er det store formlaget i norsk toppfotball, og topper den statistikken. Hvordan ser det ut til i Brattvågen, Kalle? Nei, altså, vi er bra med selvtillit om dagen. Vi har slått Bryne og Hødd to siste kampene. Så det viser at vi kan slå det beste. Så spørs det om vi får nok energi ut i kampen i dag. 7 seier på de 8 siste kampene, det er jo helt fantastiske tall. I dag møter dere et lag som ligger 2 poeng foran dere. Det er 5 poeng opp til kvalikplassen. Ser Brattvåg oppover, eller er dere mest opptatt av å beholde plassen i divisjonen? Vi ser litt opp og ned akkurat for øyeblikket. Klart, hvis vi skal vinne i dag, så henger vi med i den gruppa av en del lag. Samtidig er det viktig å få de poengene som skal til for at vi skal stå. Så en sånn todelt, nå har vi på en måte litt av gulrot. Vinner vi i dag, så er forhåpentligvis plassen sikret, og vi kan bare se oppover. Hva som må til, Karl Oskar, for å slå Arendal her i Brattvågen i dag? Først og fremst så må vi fortsette sånn som vi har gjort de siste kampene. Vi må være kompakte, tette avstander i og mellom ledd, samtidig som vi tør å angripe dem. Og på en måte få trua nok bakrom, få trua siderom og mellomrom for å skape sjanser. Lykke til, Karl Oskar! Takk for det. Vi er stinne av selvtillit, sier Brattvåg-trener Fjørtoft. Vi går for en seier i dag mot Arendal, så har vi sikret plassen. Samtidig så ser de også opp på tabellen. Brattvåg er i stor form, har vunnet 7 av de 8 siste kampene, så dette blir spennende for godeste Fjørtoft og Co. Vi starter med dagens lagoppstilling. Hjemmelaget starter med følgende 11. Nummer 12, Neisen da Silva. Nummer 5, Thomas Martinussen. Nummer 15, Scott Fellows. Nummer 19, Allan Håkevar. Nummer 4, Simon Tomren. Nummer 8, Daniel Stensø. Nummer 10, Emil Dahle. Nummer 22, Patrick Hjelmeseth. Nummer 23, Niklas Rekdal. Nummer 9, Torbjørn Grutten. Og nummer 18, toppskårer Håkon Leine. Bortelaget, de stiller med følgende 11. Nummer 22, Gragesgård Steinlav Flasa. Nummer 2, Jens Skogmo. Nummer 3, Adi Markovic. Nummer 6, Avni Pepa. Nummer 7, Petar Rukovic. Nummer 16, Kim Kvalen. Nummer 17, Thomsen Ekbe. Nummer 21, Stian Mikalsen. Nummer 26, Konrad Wallem. Nummer 15, den kjente Pate Diaw. Og nummer 19, Fabian Ness. Trenere for bortelaget Arendal, det er assistent Frank-Henrik Bredal, og ikke ringere enn tidligere starttrener Steinar Pedersen som hovedtrener. Brattvåg sine trenere er som vanlig Rune Ulvestad som er assistent, og Karl Oskar Fjørtoft som er hovedtrener. Dagens dommertrio, det er Mathias Kringstad fra Valder idrettslag. Med seg på sidene har han Henrik Sunde fra Baune og Daniel Refsnes fra sportsklubben Herd.
en som sagt meget spennende kamp for hjemmelaget og ikke minst Arendal. Begge har håp om kvalikplassen. Det blir vel kanskje litt for langt opp til Skeid, som vant sin kamp solid i går. 4-0 bortemot Vidar og toppa avdelinga med 44 poeng. Det hjemmelaget gult som starta. Grytten starta ballet. Der er kampen i gang på Brattvåg stadion. Thomas Martinussen med ball slår han langt opp, men Arendal får klarert han i første omgang. Når det gjelder hjemmelaget, så har de gjort hele tre endringer siden sist kamp. Det er godeste Jo Nymo Matland som må sone pga. kortet i dag. Og Kjelsberg og Husby har blitt vraka til fordel for Stensø og Leine. Toppskårer Leine med 8 mål. Innenfor godeste Matland er Alan Håkevar kommet. Mens hjemmelaget har ei endring siden siste match. Det er kaptein og den danske Jakob Rasmussen som er ute i dag. Inn er Thomsen Ekpe kommet. Frispark midt på egen på Brattvågs banehalvdel er nummer 2. Skogmo som gjør seg klar for å slå frispark for Arendal. Frisparket kommer der, innoverskrudd i boksa på bakerste. Men linjemannen har vært oppe med flagget. Et Brattvåg-lag som har imponert hele Fotball-Norge. Siste 8 kampene har vunnet 7. Toppa statistikken i toppfotball i Norge. En fantastisk rekke trenere Ulvestad og Fjørtoft har fått til med hjemmelaget. Når de kommer nå på sin høyre side, innlegg fra Hjelmeset via en Arendal-spiller til innkast som Brattvåg tar hurtig. Får frispark ved tomren i en forholdsvis farlig situasjon for hjemmelaget. Det er dødballsekspert hos hjemmelaget som gjør seg klar. Patrick Hjelmeset har slått mange målgivende fra dette holdet der. Innlegget kommer rett i klypene til bortelaget. Skipper har mista ballen. Brattvåg vinner han tilbake igjen. Rekdal med ball nå for Brattvåg. Fin pasning til Leine. Fine kombinasjoner, men Stensø inn til Flasja i bortelaget sitt mål. Et Arendal-lag som har hatt en forholdsvis stabil sesong, ligger for øyeblikket som sagt 2 poeng foran Brattvåg. Har 33 poeng. Laget fra Sørlandet har også en veldig kjent trener, Steinar Pedersen, som tok over Arendal-laget midt i sesongen. Har vært som sagt stabile. Ikke en altfor god bortestatistikk hos Arendal. Har kun 3 seire av 9 kamper. Det vil si 3 seire, 3 uavgjort og 3 tap på bortebane. Og det må hjemmelaget Brattvåg utnytte. Innkast Niklas Rekdal nå fra midt på Arendals banehalvdel. Tomre med ball, vender flott til Hjelmeset. Hjelmeset drar seg flott forbi, får slå et nydelig innlegg, men Arendal først på den, får heada han ut. Brattvåg vinner han fint igjen tilbake, og Dale med ei støttepasning helt tilbake igjen til Neisen da Silva. Skogmos Arendal tar ingen sjanse og klarerer den til innkast som Niklas Rekdal gjør seg klar til å ta. Et Arendal-lag med
Masse spillere med god toppfotballerfaring. Skogmo, som tidligere har spilt for Start oppe, så har de tidligere Molde, København og Odd-spiller Papadimitrov. Også Mikkelsen, som har vært i Viking. Avni Pepa har spilt for Start Sandnes og har vært et lite opphold på Island. Så det er et bortelag med masse erfaring. Et bortelag som har ambisjoner om å komme seg opp igjen en divisjon. Tomrenn med ball nå for Brattvåg. Fine kombinasjoner. Til innkast for hjemmelaget. Stensund med ballen opp fra høyre siden, slår et innlegg rett i klypa til keeper Flasja hos Arendal. Arendal med en solid seier siste kamp hjemme mot Vidar. Vant det oppgjøret 3-0. Siste bortekamp for Arendal på dessverre tap mot et av topplagene, Egersund. Da tapte Arendal 1-0. Mens hjemmelaget Brattvåg, de var på Hødvoll og vant overraskende 1-0 mot erkefienden i Ulsteinvik. Tre meget viktige poeng for Brattvåg, som trener Fjørtoft sier vi trenger tre poeng til, så har vi reddet plassen, som har vært en av årets målsetninger. Undertegnede tror Brattvåg har reddet plassen alt. Vinner Brattvåg i dag, så er de faktisk med på kvalikplassen for opprykk til Obos-ligaen. Det er kun 5 poeng opp til Egersund, som har andreplassen for øyeblikket. Det er før Hødd spiller sin kamp borte mot Bryne senere i ettermiddag. Mens som sagt Arendal 2 poeng mer kan gå opp i A-poeng med seier i dag. A-poeng med Egersund. Uansett, det er spilt kun 8 minutter på Brattvåg stadion. Det har vært forholdsvis jevnt. Kanskje et lite ballovertak hos hjemmelaget. Peppa, ny kaptein for dagen, vender flott spillet på egen banehalvdel for bortelaget. Kvalen bruker Peppa igjen. Opp i mellomrom. Ekpe ut til Sindbekk. Tomre med ball nå. Brattvåg kan kontre. Ikke for mye folk som er med opp nå. Velger å bruke støtte. Niklas Rekdal med en litt upresis passning. Arendal kan komme på nytt igjen. Markovic med ball på sin venstre side. Rakovic ut til Peppa. Arendal bruker tid i oppbyggingen sin akkurat nå. Fint kombinasjon av Pappe, men Brattvåg kontra nå. Flott passing av Dale. Niklas Rekdal kommer fossen opp langs venstre sida. Drar seg innover. Vennespillet.
Og et godt forsøk av Brattvåg. Skuddet dessverre over mål av Hjelmeset denne gangen. OK forsøk av Hjelmeset via en Arendal-spiller ut til hjørnespark for Brattvåg på si høyre side. Patrick Hjelmeset gjør seg klar. Utoverskrudd denne gangen der. Inn i boksa, men litt for høy for toppskåret alene. Brattvåg og Dale velger støttepasning til Silva, som på første touch opp mot Leine. Brattvåg vinner ikke andre ballen. Thomas Martinussen til Grutten, men Grutten ikke heldig med det helsparket, og godeste Flasja kan roe ned for bortelaget. Forløpig ingen store sjanser på Brattvåg stadion. 0-0 etter første 11 minutter. Kun et skuddforsøk fra Hjelmeset. Det er stort sett det vi har sett mot målet. Og Grutten prøver å vende opp. Pappe med vending av spillet til Skogmo. Markovic med innkast for Arendal nå, høyt oppe på banedelen til Brattvåg. Men Hjelmeset får klarert han opp på Arendals halvdel. Arendal med ball på egen banedel nå, velger å bruke Flasja i støtte. Flott gjort av Ekpe, drar seg fint forbi. Fin dragning, innlegget på en offside-plassert Ness hos bortelaget. Fabian Ness er også toppskårer hos Arendal. Han har putta 6 mål til nå i sesongen. Mens Brattvåg sin toppskårer, han fikk tillit fra start i dag. Håkon Leine har 8 mål for hjemmelaget. Var på benken sist kamp mot Hødd. Fikk tillit fra godeste Fjørtoft i dag. Så får vi se om godeste Leine kan pynte litt på sin målstatistikk. Arendal med innkast nå. Drar seg fint forbi opp på høyre sida. Slår ei 45-pasning via en Brattvåg-fot og inn til Da Silva hos hjemmelaget. Foreløpig tett og jevnt. Vi nå snart passerer 15 minutter på Brattvåg stadion. Vekslende vær her i dag. Der bøtta ned rett før kamp. Nå er sola fremme og ingen regn. Så får vi håpe at disse 22 spillerne pluss dommertrioen får det fine spilleværet som det er for øyeblikket på stadion. Niklas Rekdal opp langs venstre sida, drar seg flott innover Rekdal. Fin kombinasjon med Dale. Niklas Rekdal og stor sjanse Brattvåg, men Niklas Rekdal i nettveggen. Fine kombinasjoner av hjemmelaget. Niklas Rekdal med skuddet der, men i nettveggen denne gangen fra den godeste sønnen til Kjetil Rekdal, starttrener.
som har gjort suksess siste matchene på Sørlandet. Har en talentfull sønn i Niklas Rekdal som har vært god siste kampene for Brattvåg. Steinar Pedersen med kommunikasjon til sine spillere. Skal vi gå høyt, så må vi gjøre det sammen. Skal vi gå lavt, så må vi gjøre det sammen. Helt riktig observert. Grytt med ball nå for hjemmelaget. Blir tatt og får frispark. Overlater det til Patrick Hjelmeset som bruker tid. Brattvåg bygger opp med sine stoppere inn i boksa. Frispakke kommer der, retning boksa, men Arendal først på den. Bortlaget kan kontra nå. Passningen litt upresis. Niklas Rekdal med kontra igjen for Brattvåg. Rekdal har vært aktiv i startfasen her nå. Drar seg flott forbi Niklas Rekdal inn i boksa, men via en Arendal-fot og inn til keeper Flasa. Som setter hurtig i gang. Langt innkast opp til Dioff, men han er litt uheldig med touchet sitt og innkast Brattvåg midt på egen banehalvdel. God jobb av Daniel Stensø og Hjelmeset via en Arendal-spiller til innkast for hjemmelaget midt på egen banehalvdel. Flott Arendal-spill nå, vender fint ut til Skogmo. Skogmo videre ut til sin høyre kant. Men kommer seg ikke forbi Niklas Rekdal og daler med ball nå. Brattvåg kommer på kontra nå. Flott Brattvåg-spill. Stensø ut til Hjelmeset. Hjelmeset drar seg flott inn på banehalvdelen til Arendal. Tomren med en feil, og Papadioff kan sette fart for hjemmelaget, nei, bortelaget. Bortelaget kan kontra nå, men er veldig alene nummer 21, Mikalsen, oppe. Og Brattvåg får nok spillere bak ballen. Innlegget rett på hodet til Scott Fellows. Scott Fellows, som faktisk er den som har spilt samtlige minutter for hjemmelaget i årets sesong hos bortelaget er det keeper Flasha som har spilt samtlige minutter. Tomren med ball nå for hjemmelaget.
opp til toppskår alene. Flott ut til Dale, som har vært bevegelig på Arendals banehalvdel. Har vært ekkel og hanskes med første snart 20 minutter. Når bortelaget kommer på kontra nå, drar seg flott innover der. Nummer 26 nå med en kjempeavslutning rett i stanga. God kantring av Arendal. Nummer 26, Wallem, med en flott avslutning. Dessverre for bortelaget i stolpen, men via en Brattvåg-spiller til corner fra Arendals i høyre side. Utoverskrudd corner, kommer der på bakerste, men utover sidelinja. Fin kontring, fin oversteg, legger 45, skuddet via keeper Da Silva ut til corner. Da Silva med en god redning der, får fista den i stolpen og til corner for bortelaget. En god mulighet for Arendal der. Innkast Arendal. Innlegget på første, og der ble det 1-0 på Brattvåg stadion. Innkast, innlegg på første, og en flott scoring av bortelaget. Dårlig start for Brattvåg altså. Arendal opp i 1-0 etter 21 minutter. Etter et nydelig innlegg fra Arendals bekken, var det vel. Litt usikker på hvem som putta målet, men jeg skal ikke snart få greie på. Uansett, 1-0 Arendal. Kan Brattvåg komme tilbake igjen etter dette? Det vil tida vise. Niklas Rekdal med ball nå. Mister den. Arendal kan kontre. Flott Arendal-spill ut mot venstre. Drar seg flott forbi Markovic. Innlegget nok en gang. Arendal vinner han tilbake igjen. Ekpe med ball nå. Fin passning til Mikalsen. Mikalsen på første. Der er Da Silva og redder den. Og Brattvåg får klarert til innkast Arendal. Da Silva ut til Thomas Martinussen. Martinussen til, i støtte til Da Silva igjen. Arendal kan komme på en kontring. Brattvåg og Fellows vinner tilbake igjen. Men Arendal beholder ball. En aktiv Markovic velger å bruke støtte. Arendal god tida nå. Når vi snart er inne i det 25 spilte minutt, har foreløpig kontroll på kampen bortelaget. Come on!
Da har jeg fått målskårer, og det var selvfølgelig toppskårer Fabian Næss, som putta sitt syvende mål for sesongen. Etter et nydelig innlegg etter et innkast på første stolpe, så dunka han den med hodet. Utagbart for godeste Næssen da, Silva, og Næss pynta på målprotokollen sin oppi syv mål for bortelaget. Rakovic med ei flott pasning ut til Markovicen. Markovic med god tida, velger å bruke et touch. Drar ei dragning fint til Pape, men innlegget via en brattvokspiller. Tomren kan spilles ut. Hjelmeset med lang pasning, men rett på hodet til Ronkovic. En fornøyd Steinar Pedersen, som er hovedtrener i Arendal, tok over i midt i sesongen. Arendal for øyeblikket på en delt andreplass med 1-0 ledelse her. Delt andreplass sammen med Egersund. Når godeste Hjelmeset gjør seg klar til å og et frispark i en forholdsvis grei situasjon til Stensø, men denne gangen, Stensø, får ikke du dreisen på headinga, og dessverre over buret til Flasja hos Arendal. Flasja med fem meter der. Opp til Pape, som vinner den første. Brattvåg og Hukkevar vinner andre ballen. Litt upresis passning der fra Hukkevar opp til retning Leine. Og Arendal kan komme på, på ny nå. Flott gjort av Pape. Grutten og Leine med keeper nå. Meget godt gjort av Grutten, men kanskje feil løsning av Torbjørn Grutten. Matchvinner mot Hødd. Drar seg fint forbi der nå. Kommer alene med keeper. Velger å ta med seg sin medspiller. Og Arendal får klarert til innkast, som Hjelmeset setter i gang til Dale, som prøver å finne Torbjørn Grutten i boksa. Men Arendal forsvarer seg godt. Men pasninga fra Pape Dioff er litt for upresis og ut til innkast langt nede på egen banehalvdel for Thomas Martinussen. Nok en god mulighet for hjemmelaget. Har hatt to-tre OK muligheter, men det er kun bortelaget som har vært effektiv og leda 1-0 etter scoring av toppskårer Fabian Næss.
liten smell i situasjonen som oppstod der for hjemmelaget sin keeper Da Silva. Men ser ut som det går bra. Kan formlaget Brattvåg komme tilbake igjen i kampen? I hvert fall første 30 minutter har vært forholdsvis jevn. Et Brattvåg-lag som har vunnet dem syv kamper den siste åtte. Formlaget i toppfotballen i Norge, så får vi se. Nå ligger den i hvert fall under mot Arendal, som kjemper om opprykk, kjemper om kvalikplassen. Det kan også Brattvåg ha mulighet for, men da må de snu litt oppgjøret. Uansett, Brattvåg har vært gode i høst etter en fryktelig vår. Spesielt på hjemmebane så har han kommet sakte, men sikkert å rade opp seier etter seier i høst. Har sin kanskje viktigste spiller Jo Nymo Matland ute i dag, som soner på grunn av kort. I tillegg så har Brattvåg en 2-3 spillere som er ute med skade, mens bortelaget mangler sin kaptein Jakob Rasmussen. Uansett et forsøk fra bortelaget der, men linjemannen har vært oppe med flagget og vinket for offside. Thomas Martinussen med en upresis pasning i retning Grutten, og Arendal får klarert han ut. Vanskelig å trenge gjennom litt gode defensive Arendal-laget. Har kun sluppet inn 20 mål på 20 kamper. Eller, dette er 21. kampen. Sluppet kun inn 20 mål. Det er en god statistikk. Samtidig så har ikke de puttet all for mye mål. Er oppe i 30 mål nå. Brattvåg har 29 og sluppet inn hele 37. Litt uheldig der Hjelmeset. Ballen via ryggen han har ut til 5 meter for Flasa hos Arendal. Oppgjøret i vår på Sørlandet i Arendal endte med 3-1 seier til Arendal. Så får vi se om Brattvåg kan snu litt oppgjøret og slå Arendal på hjemmebane. Forløpig så har det vært jevnt, som sagt. Et solid defensivt Arendal-lag som slipper inn kun et mål i snitt. Brattvåg-lag som har utgangspunktet vært bedre bort enn hjemme. Men her er nok av tid å snu denne kampen på. Flott Arendal-kombinasjon. Markovic med et godt innlegg på bakerste og en god redning av hjemmelaget sin keeper. En flott Arendal-angrep. En OK avslutning fra Arendal der, men Da Silva er nede og tar den. Niklas Rikdal med en klarering opp til Leine, som blir litt hindret, men Arendal med ball på egen banehalvdel nå får vente spillet via Markovic. Vallem med ball nå ut til sin høyre bekk. Inn til Vallem, velger å bruke Pepa ut til Markovic. Arendal ruller fint opp nå. Fin passning til Pape. Drar seg flott innover Dioff,
men passninga litt upresis og ut til fem meter for Da Silva og Brattvåg. Thomas Martinussen med ball, tar med seg Fellows. Retning Leine på topp, men Arendals Rankovic har god kontroll på den. Virker rutinert i situasjonen der. Fellows med tilbakespill og en 2-0-ledelse til bortelaget Arendal. Kanskje et feil valg av Brattvåg der. Uansett, flott gjort. Drar seg fint forbi. Og 2-0 til bortelaget. Flott dragning der. Kommer alene med Da Silva. Setter han elegant i målet. Litt for stor avstand til så hvem det var som putta den. Det skal dere få svaret på så fort er. Nå blir det tøffere for hjemmelaget å snu dette. 2-0 ikke lenge før pause til et annet lag som har vært bedre og bedre. Der blir det 2-1 etter en stor tabbe av Flasa hos hjemmelaget. Et innlegg fra høyresida til Brattvåg. Kan se ut som det var Torbjørn Grutten som ballen gikk via. Og litt uheldig Flasa hos bortelaget. Og 2-1 på Brattvåg stadion. Utrolig viktig skåring for Grutten og Brattvåg dette. Skjedde mye på kort tid her nå. Ser vi innlegget komme der. Det var faktisk et sjølmål. Det var via en Arendal-spiller og en litt uheldig Flasa som ikke klarer å ta den. Så uansett 2-1 på Brattvåg stadion. Utrolig viktig for hjemmelaget denne skåringa her. Flott gjort av Dale for frispark av kampens dommer Kringstad. Tomrem med ball nå, men litt upresist, men heldig. Niklas Rekdal vinner den. Brattvåg med ball på egen banehalvdel nå. Via Fellows, som tar med seg Thomas Martinussen. Langt retning Leine, men pasninga utover sidelinja til innkast for bortelaget. Kan denne skåringa fyre opp hjemmelaget nå når vi passerer 39 minutter på Brattvåg stadion? Thomas Martinussen med innlegg via kaptein Pepa. Niklas Rekdal med innlegget. Leine slår 45, men Diop får klarert han ut. Et hjemmelag som er mer på hugget nå siste minutter etter skåringa si. Opp retning Grutten. Kom igjen,
Det var også Ness som skåret Arendals sitt andre mål. Han er oppe i 8 mål til nå. Niklas Rekdal med ball nå, men Arendal får klarert. Kan være Grytten. Det er et innlegg fra Grytten rett på brystkassa til Flasa og i mål. Så Grytten får skåringa for hjemmelaget. God bevegelse av godeste Torbjørn Grytten som slår et innlegg som går via brystkassa og i mål. Da er det Torbjørn Grytten som får skåringa for Brattvåg. Fine kombinasjoner av Brattvåg nå. Ut til Leine. Leine drar seg flott innover, men får ikke avsluttet helt via en Arendal-fot ut til et nytt hjørnespark fra Brattvågs høyre side. Nok en gang er det Hjelmeset som skal ut og ta corneren. Publikum med nå på Brattvåg stadion. 4 minutter før pause. Kan hjemmelaget, formlaget nummer 1 i landet, snu dette her? Tomren helt tilbake til Da Silva. Torbjørn Grytten med sin 6. mål for sesongen får et fullfortjent frispark av dommer Kringstad midt på banen. Brattvåg velger å bruke tid. Thomas Martinussen, god passning ut til Niklas Rekdal, men Niklas Rekdal klarer ikke å time den ut til innkast for Arendal. Flott gjort av Dale. Stensø kommer. Drar seg flott forbi Stensø via Torbjørn Grytten. Men dessverre for Grytten. Får passningen tilbake via en Arendal-spiller. Men Hjelmeset klarer ikke å avslutte den. Og keeper Flasa, som var litt uheldig på Brattvåg-skåringa, kan roe ned. Peppa velger å ta med seg Markovic. Men Tomren vinner ball for Brattvåg. Flott gjort av Tomren nå ut til Niklas Rekdal. Som prøver å ta noe oversteg. Men passningen til Dale via en Arendal-spiller ut til innkast for bortelaget. En artig kamp å følge på Brattvåg stadion. Det har skjedd mye i første omgangen her. Vi har fått 3 mål, en del sjanser. Et bortelag som var god i en god periode. Brattvåg-laget har kommet litt tilbake etter 2-1-skåringer. To flotte mål for Arendal. Så får vi se hvem av disse to lagene som drar det lengste strået til slutt. Uansett en meget viktig kamp for begge lag. Brattvåg kan henge med opp hvis de klarer å ta 3 poeng. Hvem trodde det at Brattvåg skulle være med på et opprykk til Obos-ligaen? I hvert fall en kvalifiseringsplass etter en så dårlig start som de hadde i vårsesongen. Har vært knallgode på høsten.
Så får vi se om formlaget kan snu dette. Det er kun 15 sekunder til første 45 minutter er ferdig. Så får vi se hvor mye kampens dommer Kringstad har lagt til av første omgangen. Vi passerer i hvert fall 45 spiltere når Grutten spiller inn til Dale. Men Arendal kan komme på en kontring. Flott gjort av Ekpe som får frispark midt på bana, og Arendal bruker selvfølgelig tid. Viktig å gå inn til pause med ledelse for et godtgående Arendal-lag som har vært gode på Brattvåg stadion i dag. Flott passning til Pape, men dessverre dommer Kringstad i bukken og blåser for offside. Der blåser dommer Mathias Kringstad av for første gangen på Brattvåg stadion. En forholdsvis god fotballkamp med to jevne lag. Et bortelag som har hatt en god periode, skåret to flotte mål. Et hjemmelag som fikk utligninga litt heldig rett før pause. Uansett, Arendal går til garderoba med en ledelse, så får vi se om formlaget Brattvåg kan snu dette utover i andre omgangen. Det har vært artig å følge med på kampen. Kos dere med høydepunkt i pausa, så er vi tilbake en cirka om 15 minutter. Karl Oskar, Brattvåg-trener. Nytt tøft oppgjør mot Arendal hjemme i dag. Brattvåg er det store formlaget i norsk toppfotball, og topper den statistikken. Hvordan ser det ut i Brattvågen, Kalle? Nei, altså, vi er bra med selvtillit om dagen. Vi har slått Bryne og Hødd to siste kampene. Så det viser at vi kan slå det beste. Så spørs det om vi får nok energi ut i kampen i dag. 7 seier på de 8 siste kampene, det er jo helt fantastiske tall. I dag møter dere et lag som ligger 2 poeng foran dere. Det er 5 poeng opp til kvalikplassen. Ser Brattvåg oppover, eller er dere mest opptatt av å beholde plassen i divisjonen? Vi ser litt opp og ned akkurat for øyeblikket. Klart, hvis vi skal vinne i dag, så henger vi med i den gruppa av en del lag. Samtidig er det viktig å få de poengene som skal til for at vi skal stå. Så en sånn todelt, nå har vi på en måte litt av gulrot. Vinner vi i dag, så er forhåpentligvis klassen sikret, og vi kan bare se oppover. Hva som må til, Karl Oskar, for å slå Arendal her i Brattvågen i dag? Nei, først og fremst så må vi fortsette sånn som vi gjort de siste kampene. Vi må være kompakte, tette avstander i og mellom ledd, samtidig som vi tør å angripe dem. Og på en måte få trua nok bakrom, få trua siderom og mellomrom for å skape sjanser. Lykke til, Karl Oskar. Takk for det. Snur dette 2-0 ikke lenge før pause til et annet lag som har vært bedre og bedre. Der blir det! Med tilbakespill og en 2-0 ledelse til med et godt innlegg på bakerste. Og en god redning av hjemmelaget sin keeper. En flott gjort av Pape. Grutten alene med keeper nå. Meget godt gjort av Grutten. Til å ta et frispark i en forholdsvis grei situasjon. Til Stensø, men denne gangen Stensø. Innkastet Arendal. Innlegget på første. Og der ble det 1-0 på. Bortelaget kommer på kontra nå. Drar seg flott innover der. Nummer 26 nå med en kjempeavslutning.
fin kombinasjon med Dale. Niklas Rikdal og stor sjanse Brattvåg med vendespillet. Og et godt forsøk av Brattvåg. Hallo Skar, Brattvåg-trener. Nytt tøft oppgjør mot Arendal hjemme i dag. Brattvåg er det store formlaget i norsk toppfotball, og topper den statistikken. Hvordan ser det ut i Brattvågen, Kalle? Nei, altså vi er bra med selvtillit om dagen. Vi har slått Bryne og Hødd to siste kampene. Så det viser at vi kan slå det beste. Så spørs det om vi får nok energi ut i kampen i dag. 7 seire på de 8 siste kampene, det er jo helt fantastiske tall. I dag møter dere et lag som ligger 2 poeng foran dere. Det er 5 poeng opp til kvalikplassen. Ser Brattvåg oppover, eller er dere mest opptatt av å beholde plassen i divisjonen? Vi ser litt opp og ned akkurat for øyeblikket. Klart, hvis vi skal vinne i dag, så henger vi med i den gruppa av en del lag. Samtidig er det viktig å få de poengene som skal til for at vi skal stå. Så en sånn todelt, nå har vi på en måte litt av gulrot. Vinner vi i dag, så er forhåpentligvis klassen sikra, og vi kan bare se oppover. Hva som må til, Carlos, for å slå Arendal her i Brattvågen i dag? Først og fremst så må vi fortsette sånn som vi gjort de siste kampene. Vi må være kompakte, tette avstander i og mellom ledd, samtidig som vi tør å angripe dem. Og på en måte få trua nok bakrom, få trua siderom og mellomrom for å skape sjanser. Lykke til, Karl Oskar! Takk for det. Vendespillet og et godt forsøk av Brattvåg. Rikdal, fin kombinasjon med Dale. Niklas Rikdal og stor sjanse Brattvåg. Bortelaget kommer på kontra nå. Drar seg flott innover der. Nummer 26 nå med ei kjempeavslutning. Innkastet Arendal. Innlegget på første. Og der ble det 1-0 på. Og ta et frispark i en forholdsvis grei situasjon til Stensø. Men denne gangen Stensø gjort av Pappe. Grutten alene med keeper nå. Meget godt gjort av Grutten. Med et godt innlegg på bakerste. Og en god redning av hjemmelaget sin keeper. En tilbakespill og en 2-0-ledelse til Snurit. 2-0 ikke lenge før pause til et annet lag som har vært bedre og bedre. Hallo Skar, Brattvåg-trener. Nytt tøft oppgjør mot Arendal hjemme i dag. Brattvåg er det store formlaget i norsk toppfotball, og topper den statistikken. Hvordan ser det ut i Brattvågen, Kalle? Nei, altså vi er bra med selvtillit om dagen. Vi har slått Bryne og Hødd to siste kampene. Så det viser at vi kan slå det beste. Så spørs det om vi får nok energi ut i kampen i dag. 7 seire på de 8 siste kampene, det er jo helt fantastiske tall. I dag møter dere et lag som ligger 2 poeng foran dere. Det er 5 poeng opp til kvalikplassen. Ser Brattvåg oppover, eller er dere mest opptatt av å beholde plassen i divisjonen? Vi ser litt opp og ned akkurat for øyeblikket. Klart, hvis vi skal vinne i dag, så henger vi med i den gruppa av en del lag. Samtidig er det viktig å få de poengene som skal til for at vi skal stå. Så en sånn todelt, nå har vi på en måte litt av gulrot. Vinner vi i dag, så er forhåpentligvis plassen sikra, og vi kan bare se oppover. Hva som må til, Carlos, for å slå Arendal her i Brattvågen i dag? Først og fremst så må vi fortsette sånn som vi gjort de siste kampene. Vi må være kompakte, tette avstander i og mellom ledd, samtidig som vi tør å angripe dem. Og på en måte få trua nok bakrom, få trua siderom og mellomrom for å skape sjanser. Lykke til, Karl Oskar! Takk for det. Vendespillet og et godt forsøk av Brattvåg. Rikdal, fin kombinasjon med Dale. Niklas Rikdal
Og stor sjanse, Brattvåg. Bortelaget kommer på kontra nå. Drar seg flott innover der. Nummer 26 nå med en kjempeavslutning. Innkastet Arendal. Innlegget på første. Og der ble det 1-0 på. Og ta et frispark inn. Forholdsvis grei situasjon til Stensø, men denne gangen Stensø gjort av Pape. Grytten alene med keeper nå. Meget godt gjort av Grytten. Med et godt innlegg på bakerste. Og en god redning av hjemmelaget sin keeper. En tilbakespill og en 2-0 ledelse til snur etter 2-0 ikke lenge før pause til et annet lag som har vært bedre og bedre. Hallo Skar, Brattvåg trener. Nytt tøft oppgjør mot Arendal hjemme i dag. Brattvåg er det store formlaget i norsk toppfotball, og topper den statistikken. Hvordan ser det ut i Brattvågen, Kalle? Nei, altså vi er bra med selvtillit om dagen. Vi har slått Bryne og Hødd to siste kampene. Så det viser at vi kan slå det beste. Så spørs det om vi får nok energi ut i kampen i dag. 7 seire på de 8 siste kampene, det er jo helt fantastiske tall. I dag møter dere et lag som ligger 2 poeng foran dere. Det er 5 poeng opp til kvalikplassen. Ser Brattvåg oppover, eller er dere mest opptatt av å beholde plassen i divisjonen? Vi ser litt opp og ned akkurat for øyeblikket. Klart, hvis vi skal vinne i dag, så henger vi med i den gruppa av en del lag. Samtidig er det viktig å få de poengene som skal til for at vi skal stå. Så en sånn todelt, nå har vi på en måte litt av gulrot. Vinner vi i dag, så er forhåpentligvis plassen sikret, og vi kan bare se oppover. Hva som er til, Karl Oskar, for å slå Arendal her i Brattvågen i dag? Først og fremst så må vi fortsette sånn som vi har gjort de siste kampene. Vi må være kompakte, tette avstander i og mellom ledd, samtidig som vi tør å angripe dem. Og på en måte få trua nok bakrom, få trua siderom og mellomrom for å skape sjanser. Lykke til, Karl Oskar! Takk for det. Vennespillet og et godt forsøk av Brattvåg for Rekdal. Fin kombinasjon med Dale. Niklas Rekdal og stor sjanse Brattvåg. Bortelaget kommer på kontra nå. Drar seg flott innover der. Nummer 26 nå med en kjempeavslutning. Innkastet Arendal. Innlegget på første. Og der ble det 1-0 på. Og ta et frispark inn. Forholdsvis grei situasjon til Stensø, men denne gangen Stensø gjort av Pape. Grytten alene med keeper nå. Meget godt gjort av Grytten. Med et godt innlegg på bakerste. Og en god redning av hjemmelaget sin keeper. En tilbakespill og en 2-0 ledelse til snur etter 2-0 ikke lenge før pause til et annet lag som har vært bedre og bedre. Karl Oskar, Brattvåg trener. Nytt tøft oppgjør mot Arendal hjemme i dag. Brattvåg er det store formlaget i norsk.
Da vi tilbake på Brattvåg stadion og oppgjøret Brattvåg-Arendal 2-1 til bortelaget etter de første 45 minutter. En forholdsvis jamspilt kamp. Det har vært litt gode perioder for begge lag. Arendal var god i en periode etter 1-0, 2-0, så tok Brattvåg litt over. Fikk et heldig mål Brattvåg en 10 minutter før pause. Det var Torbjørn Grytten med et innlegg, en litt misforståelse mellom en Arendal-spiller og keeper Flasa, brystkassa og i mål. Men Torbjørn Grytten, han fikk skåringa, mens toppskårer hos Arendal, godeste Fabian Næss, han har puttet to fine mål for bortelaget, og foreløpig 2-1 ledelse til Arendal i hvite drakte. Og det er Arendal som startet andre omgangen når dommer Mathias Kringstad gjør begge lag klar. Det kan ikke se ut som det har vært noe bytte for noen av lagene foreløpig. Det kommer det tilbake etter hvert. Der er i hvert fall andre omgangen i dette viktige oppgjøret. Hvem av lagene som kan være med opp og lukte på kvalikplassen. Foreløpig ser det Arendal, men formlaget Brattvåg har vunnet 7 av siste 8 kampene. De kan snu dette, som Karl-Oskar Fjørtoft sa før kampen. Vi er stinne av selvtillit, så får vi se om hjemmelaget kan komme tilbake. I hvert fall Arendal som går rett i strupa på Brattvåg i første sekunder. Men Torbjørn Grytten kan kontra nå og får også frispark og gul kort til kaptein Thomsen Ekpe hos Arendal. Frispark cirka midt på bana for Dale og Brattvåg. Et hjemmelag som kanskje mangler sin viktigste spiller, Jo Nymo Matland, som står over på grunn av for mange kort. Fikk med seg kortene som han fikk når han spilte for Tromsdalen, og fått noen for Brattvåg også. Men sitter på tribunen av godeste Matland, som har den høyeste seiersprosenten, har spilt 6 kamper for Brattvåg, vunnet 5 av dem. Så det er en uten tvil viktig spiller for hjemmelaget. Niklas Rekdal, flott passning til Leine. Leine ut til Dale. Dale via Leine igjen, men Arendal, de forsvarer seg godt. Uansett, Dale der kunne ha skutt godeste Dale, men velger å slå en passning, og Arendal får klarert han høyt og langt opp på banehalvdelen til Brattvåg. En frisk første omgang, og så startet friskt første 2 minutter av andre i ditt kalde høstværet som er inne i Brattvågen i dag. Det har regnet voldsomt tidligere i dag, men når kampen startet så har det vært lite regn, og det har vært positivt for dommertrio og ikke minst disse 22 spillerne som springer ut på her. Fine kombinasjon av Arendal her. Får et frispark i en meget farlig posisjon for bortelaget. Rett utenfor 16 meter. Cirka 17 meter frispark til Arendal. Litt mot høyre for bua. Det er Mikkelsen som gjør seg klar, kan det virke som. Pape Dioff står også ved ballen, så får vi se hva Arendal kan finne på i denne situasjonen.
Her er det fullt mulig å sette 3-1 for bortelaget. Kan virke som om det er Mikkelsen som gjør seg klar. Tidligere vikingspilleren. Der kommer frisparket, men dessverre for Mikkelsen og Arendal. Skuddet over målet til Nathan da Silva hos Brattvåg. Da Silva langt ut retning Grutten. Arendal vinner den første. Grutten andre ball, men passninga ut over sidelinja til innkast langt nede på Arendal sin banehalvdel. Bortelaget Arendal får øyeblikket A-poeng med Egersund. Det vil si 36 poeng, men 5 mål forskjell fordel Egersund. En aktiv Carlo Skafjørtoft på sidelinja her nå. Ser et lite håp på at hjemmelaget kan snu det. Godeste hockeyvare. Klarer ikke å gjøre noe annet der og lage et frispark som Skogmo hos Arendal. Gjør seg klar, tar et kort frispark. Skogmo velger å bruke sin egen keeper i støtte. Flasser med ball nå. Slår han opp retning sin Ekpe, som har vært god hos bortelaget. Ekkel å håndtere. Ekpe er god med ball, har masse gode ferdigheter. Innkast Arendal høyt oppe. Markovic som prøver å dra seg oppover. En aktiv Markovic hos bortelaget har vært offensiv i spillestilen. Det var vel han som hadde målgivende til første skåringa til Arendal. Skogmo ut til sin kant, Mikkelsen. Flott Arendal-spill. Skogmo med innlegg nå på første, men da Silva har full kontroll på den. Da Silva kan sette i gang hurtig, gjør det Niklas Rekdal. Men veldig lavt i banen av Rekdal. Og Arendal vinner ballen høyt i banen. Får vent ut mot godeste Markovic. Arendal velger å bruke støtte. Arendal velger å bruke tid i oppbyggingen sin her nå. Flott ut til Skogmo nok en gang. Skogmo velger å prøve å finne sin kvalen, men passninga litt upresist for godeste Skogmo denne gang. Tempo vil Fjørtoft ha for hjemmelaget. Får vi se om spillerne agerer på det. Flott gjort av Dale, men godeste Rekdal står 2-3 meter i offside. Flasja med frisparket, og et
nytt frispark inn på banehalvdelen til Brattvåg for bortelaget. Og Wallem som ble tatt litt for tøft der. Flott gjort av to målskårer Ness og toppskårer med 8 mål nå for Arendal. En nesten mulighet for bortelaget. Godt gjort av Mikalsen. Kalt gjort av Flasa, men blir presset av Leine og er litt heldig. Via en Brattvåg-spiller til innkast Arendal. Brattvåg velger å gjøre et tidlig bytte i andre gangen. Spilte snart 55 minutter. Og godeste Sondre Beite gjør seg glad for å komme inn. Ut går toppskårer Håkon Leine. Så får vi se hva godeste Beite kan foreta seg. En hurtig, ekkel spiller å håndtere er god og bevegelig stort sett oppe hos Brattvåg. Det er nå de trenger en sånn type, kan det virke som. Så får vi se Sondre Beite hva han kan foreta seg i denne andre gangen. Beite var den som stod bak skåringen for Brattvåg på Hødvål. Det var han som hadde den målgivende passningen til godeste Torbjørn Grytten. Et godt innhopp av Beite sist, så får vi se om han kan stå for det samme i dagens kamp. God passning fra Martinussen, godt mottak av godeste Rekdal og innlegg via en Arendal-fot til corner for hjemmelaget fra Brattvågs venstre side, så er det godeste Hjelmeset som gjør seg klar. Kornen kommer der på bakerste, men Flasja får boksa den ut til ny corner for Beite og Brattvåg. God inntreden av Flasja hos Arendal. Beite med corneren og innoverskrudd fra Sondre Beite. Rett på hodet til en Arendal-spiller som får klarert den til innkast for hjemmelaget. Da er det Fellov som gjør seg klar for et langt innkast, men han tar kort til Niklas Rekdal som slår innlegg, men Flasja er god i den situasjonen for fanget. Han setter hurtig i gang ut mot Mikalsen som har vært god på sin høyre kant, men denne gangen så er han litt uheldig og udyktig og er litt feil touch og ut til 5 meter for Da Silva. Hockeyvar tar ingen sjanse og får klarert den til innkast Arendal. Flott gjort av Arendal og en nydelig redning av Da Silva. En god mulighet for Pape, men Da Silva med en god inntreden der. Arendal beholder ball, slår via en Brattvåg-spiller. Dahle klarer nesten å klarere. Arendal biter seg fast nå på banedelen til Brattvåg.
En nok en mulighet for Pappa Diouf. Fine kombinasjon av Arendal. Pappe med en god avslutning, men dessverre for Pappe og Arendal til side for Da Silva hos Brattvåg. Bortelaget med en god periode for øyeblikket nå. Spiller god fotball, produserer også sjanser. En aktiv, god Skogmo på høyrebekken er offensiv i måten å spille fotball på. Jeg hadde nylig et meget godt ride, et godt innlegg. To nesten muligheter for bortelaget. Når Brattvåg får innkast cirka midt på banen. Upresist av Tomren. Arendal velger å bruke tid. Ekpe med ball. Drar seg flott oppover Ekpe. God passning ut til Pape. Men dessverre litt for hard passning av Ekme. Tanken var god. Flott gjort av Tove Grytten. Tar han elegant ned på kassa. Bruker hjelmesett i støtte. Brattvåg støtter Martinussen til Fellows. Brattvåg bruker Tino. Fellows med bakgrunnspassning. Denne gangen håpløst utover sidelinja. Brattvåg høyere opp nå. Må presse Arendal høyere opp i bana. Flott gjort av Ekme, drar seg fint forbi. En passning, retning Pape Diouf, men inn til godeste Da Silva som setter i gang tomren. Bruker Martinussen ut på sin høyre stopperplass. Flott vending av Martinussen til Dale. En liten misforståelse, Dale, Rekdal og til innkast for bortelaget i hvite drakte. Arendal som leder 2-1 og er A-poeng med Egersund på andreplass med 36 poeng. Når Mikalsen drar seg flott innover via en Brattvåg-fot. Arendal vender spillet via Ekme til Skogmo som tar med seg Mikalsen. Mikalsen har vært aktiv på høyre siden til Arendal. Denne gangen var innlegget for dårlig utover sidelinja til innkast for Hjelmeset og Brattvåg. Arendal kan gå mot sin fjerde borteseier for sesongen. Har vært ikke alt for god borte,
Som sagt, tre seire og tre avgjort og tre tap på de ni første kan gå mot sin fjerde borteseier for sesongen. Når pappen nå kommer, men avslutningen dessverre denne gangen også til side for mål. Flott gjort av Emil Dahle, tar med seg grytten, grytten i støtte til Tomren. Tomren til Martinussen. Brattvåg med en del spillere inn på banen til Årdal nå, men dessverre Hjelmeset den ballen går utover sidelinja til innkast bortelaget. Spilt snart 65 minutter, begynner å haste litt nå for hjemmelaget Brattvåg, som kan henge med i opprykkskampen med seier, men da må de putte to mål. Da må de snu dette. Forløpig ser det Arendal og Egersund som kniver oppe der i forhold til kvalikplassen, mens Skeid troner på toppen helt alene med 44 poeng. Så får vi se når Hødd møter Bryne senere i ettermiddag. En utrolig viktig kamp for gutta fra Ulsteinvik. Arendal helt alene med keeper. Der setter de skåringa. 3-1 til Arendal. Skal vi se hvem som denne gangen putter for bortelaget. Uansett. Det var nummer 26, Vallen, som satt den elegant i nota for bortelaget Arendal. Ikke fullt så bra for hjemmelaget. En dårlig klarering der. Vallen alene med godeste Da Silva plasserer den til høyre for Da Silva. Og 3-1 Arendal. Når vi nå har passert 66 minutter, kan ditt vær spikeren for hjemmelaget Brattvåg. Uansett, her er tid igjen for å snu dette. Vi får se skåringen en gang til. En dårlig klarering av Brattvåg-spilleren der. Vallen alene med keeper. Sett han elegant inn til 3-1 Brattvåg. Nei, det er unnskyld, Arendal. Dette kan bli tungt for Brattvåg å hente sin igjen. Uansett, Tomren med en flott diagonalpassning til Rekdal. Rekdal inn til Tomren igjen. Brattvåg med samtlige spillere nå utenom Da Silva på Arendal sin banedel. Nå må Brattvåg ta litt sjanser. To mål under når det gjenstår cirka 23 minutter av matchen. Det kan bli tungt uansett. Brattvåg foretar et nytt spillerbytte. Denne gangen er det Kjelsberg som gjør seg klar. Og godeste Hjelmeset forlater banen. Kjelsberg som startet sist kamp borte mot Hødd, får siste 2-23 minutter av kampen i Brattvågen i dag. Kan Kjelsberg være med og snu ditt siste 2-23 minutter? Det får tida vise. Uansett, Brattvåg må gjøre grep for å klare å snu ditt. Arendal har vært gode i dag. De har vist at de er et topplag verdig. For øyeblikket så er det A-poeng med Egersund. Fire mål dårligere enn Egersund.
nok en gang godt forsøk av Arendal, men litt upresis passning kan føre til at Brattvåg kan komme på ny her. Passninga ut til Niklas Rekdal. Fin tunnel av Rekdal, men må takle litt for tøft der og gir Arendal et frispark midt på egen banehalvdel. Frispark Arendal, ca. 233 meter. En OK situasjon for bortelaget. Jens Skogmo som gjør seg klar. Skogmo med innlegg på bakerste og et volleyskudd dessverre utenfor buret. Et OK forsøk. Beite med ballen og inn på banen til Arendal. Beite vennespillet. Fint til Tomren som slipper den til Rekdal. Rekdal med en chip inn i boksa, men der er et våkent og godt forsvarsspill av Arendal. Arendal kan kontre, velge å bruke tid. Koser seg nå bortelag Arendal på Brattvåg stadion. Leder full fortjent 3-1. Har vært gode bortelag i dag. Passninga denne gangen utover sidelinja til innkast hjemmelaget. Hekpe med ball nå, men passningen via Niklas Rekdal som har full kontroll i situasjonen. Ta med seg si støtte i hockeyvar. Tomren til Martinussen. Sondre Beite drar seg inn på banandelen. Fin passning til Emil Dahle. Emil Dahle dras inn i boksa. Der blir Emil Dahle felt. Brattvåg får straffe. Kan Brattvåg komme inn igjen i kampen en gang til? Flott gjort av Dahle. Blir felt av Arendal-spilleren der. Og kampens dommer Kringstad
gir Brattvåg et fullt fortjent straffespark. Det er Torbjørn Grytten som gjør seg klar. Kan Grytten lage kampen her på Brattvåg stadion? Grytten kommer der! Setter han midt i målet. Brattvåg opp i 2-3. Det er håp for hjemmelaget. Flott sott av Torbjørn Grytten. 2-3 på Brattvåg stadion. Det er håp i hengende snøre for formlaget Brattvåg. Så får vi se hva siste 15-16 minutter av matchen hva viser for et hjemmelag som har vært i superform. Vunnet dem siste 7 av 8 matchene. Aggressivt hjemmelag nå, presset Arendal med det samme etter skåringa. Daniel Stensø opp sentralt i banen nå, men Arendal får klarert den. Opp til Mikalsen som prøver seg på en tunnel, men Dale er våken på den. Uansett innkast til bortelaget, og de bruker garantert tid når de har mulighet for øyeblikket. 5 mål har vi fått på Brattvåg stadion i en god andredivisjonskamp. Flott gjort av Mikalsen. Pasninga dessverre rett i beina til Thomas Martinussen, som slår en håpløs pasning utover sidelinja til innkast for Markovic og Arendal. Torbjørn Grytten opp på sitt 7. mål. 2-2 målskårere i matchen. Ness hos bortelaget og Torbjørn Grytten hos hjemmelaget. Når Mikalsen drar seg inn i boksen, men Fellås forklarert opp retning Kjelsberg. Litt klønete gjort av Arendal, får klarert han til innkast, men dommer Kringstad gir flasha et frispark i egen boks. Forløpig en helt rolig Steinar Pedersen hos bortelaget på benken til Arendal. Har ikke foretatt seg noe spillerbytte enda. Arendal frispark inn på banedelen til Brattvåg til store protester for hjemmelaget sine supportere. Når Carlo Skar Fjørtoft og Brattvåg foretar sitt tredje bytte. Det er Dudic som gjør seg klar. Niklas Rekdal forlater banen. Dudic skal inn og spille siste 13 minutter for Brattvåg. Når Arendal tar frispark cirka midt på banedelen til hjemmelaget. Velger å ta det kort Arendal denne gangen. Innlegget på bakerste via en Brattvåg-spiller til corner for Arendal. Denne gang fra bortelagets høyre side. Det er Kvalen som gjør seg klar for Arendal. Utover skrudd denne gangen fra Kvalen. På første, men der er Thomas Martinussen forklarert. Dale med ball nå. Via en Arendal-spiller til innkast
for Brattvåg. Grytten med frispark midt på banen. Grytten velger å ta det hurtig, men denne gangen rett på hodet til Markovic. Men Brattvåg og Martinussen via Fellows til Martinussen igjen. Begynner å haste nå for Brattvåg. Kan Brattvåg slå tilbake igjen? Brattvåg får frispark. Sondre Beite via Fellows. Martinus med ball nå, retning bakrom, retning Grytten, men passingen litt for lang, og flasja hos Arendal kan kontrollere den på en elegant måte. Bruk av Tino og flasja. Passert 8 minutter, folkens, til 10 minutter igjen for bortelaget å ta med seg 3 viktige poeng ned igjen til Sørlandet, og det er 10 minutter for hjemmelaget å kan snu litt og være med i opprykkskampen. Grytten vinner utspillet. Dudic med ball nå på Brattvågs i venstre side. Prøver å dra seg forbi, men Arendal får klarert han høyt og langt opp i bana. Tomren med god passning til Dudic. Hukkevar med passning inn til Grytten. Litt høyt via en Arendal-spiller, men godeste Flasja har kontroll på den og får sitt lag ut. God jobb av Brattvåg. Tomren med passning til Beite. Beite litt udyktig, litt uheldig i den situasjonen. Arendal får innkast midt på egen banehalvdel når Steinar Pedersen får ta sitt første bytte for dagen. Det er nummer 4, Aukland, som gjør seg klar for å spille siste 10 minutter, mens en god Ekpe, han forlater bana, har gjort sitt på Brattvåg stadion. Martinus med ball nå opp til Sondre Beite, som drar seg innover. Sondre Beite vender flott spillet til Dudic. Dudic med kontroll nå, drar seg inn til Dale. Tomren med ball. Tomren til Beite, som er i boksa, men innlegget via en Arendal-spiller, Markovic. Brattvåg med alle folk inn på banehalvdelen til
Arendal nå beite, men passningen rett i en Arendal-fot som får klarert. Arendal kan kontra nå. Fin passning til Mikalsen ut på høyre sida til Arendal. Mikalsen roer det helt ned. Prøver å dra seg forbi, men Dudic setter fart opp nå. Innkast Arendal. Høyt opp i bana. Mikalsen kastet på ryggen til godeste Hokevar. Arendal klamrer seg fast nå opp. Høyt oppe på banadelen til Brattvåg. Får masse innkast her. Det går tid. Denne gangen er det Brattvåg som får innkast. Hokevare med vending av spill. Martinussen setter fart opp på sin høyre stopperplass. Beite. Mister ballen rett til Martinussen igjen. Og bortelag Arendal med frispark på egen banehalvdel. Peppa med frisparket for bortelaget. Opp retning Næss. Nytt frispark, nytt stopp i spillet. Noen gang kan Arendal bruke tid fornuftig ettersom Arendal leder 3-2. Tre viktige poeng med seg på hjemreisa til Sørlandet. Brattvåg sliter nå med å skape nok siste minutter her på egen stadion. Et Arendal-lag som vekker ta kontroll for øyeblikket når Dale nå slår en passning retning Dudic. Og Arendal får klarert til innkast. Innkastet til Dale. Dale til Tomren. Tomren vender spillet via Fellovs, via Martinussen. Fint kombinasjonsspill av hjemmelaget nå. Sondre beiter med innlegget, men Arendal får klarert i første omgang. Grytten med ballkontroll, og Grytten får frispark ca. skal vi si 28-30 meter. Kan dette være muligheten for hjemmelaget til å utligne til 3-3? Uansett, Sondre beiter gjør seg klar for å ta frisparket. Brattvåg bygger opp med folk i boksa til bortelaget. Beite med frisparket der. Beite, han prøver skudd, og dessverre for Beite og Brattvåg. Skuddet går høyt over keeper hos Arendal, Flasja, som har klart seg forholdsvis greit. Litt uheldig på første skåringen til Brattvåg og Grytten. En litt kommunikasjonssvikt.
på den, eller så har godeste flasj av et forholdsvis trygg og god hos bortelaget. Skrutt nå langs høyre sida, vende opp, men støtta til beite rett til Pape. Og Arendal kan kontre nå, 4-3, flott ut til Mikalsen. Mikalsen drar seg fint innover, og Mikalsen med en avslutning rett i en Brattvåg-spillet. Tomren kan kontre for hjemmelaget. Flott gjort av Tomren ut til Dudic, som setter fart inn på banadelen på venstre sida til hjemmelaget. Dale setter fart oppover. Dale flott ut til sin venstre kant denne gangen for Arendal. Hindrer situasjonen og får klarert han via Dudic til innkast midt på bana. Det blir spennende å se hva dommer Kringstad valgte å legge til i dagens kamp. Vi passerer i hvert fall 90 minutter her. Det begynner å haste for hjemmelaget. Arendal forsvarer seg godt. Kan virke som om det er 3 minutts tilleggstid på Brattvåg stadion. Dale med ball nå, Grutten, men passninga rett i en Arendal-fot ut til innkast midt på banehalvdelen til bortelaget. Dale med ball nå for hjemmelaget ut til Dudic via en Arendal-spiller til nytt innkast for Brattvåg. Tar det hurtig til Tomren. Kan Brattvåg få en siste mulighet til å få med seg et poeng? Bruker tid nå, Brattvåg. Beiter med ball, drar seg innover, men via en Arendal-fot. Arendal kan kontre. Og Arendal med et frispark midt på banehalvdelen til hjemmelaget. Sondre Beitås med gul kort for hjemmelaget i den situasjonen. Og vi nå snart nærmer oss 2 minutter av overtida. Ikke 100% fra dommer Kringstad hva det er lagt til, men det kan virke som om det er 3 eller 4 minutter. Uansett så gjør Pedersen et siste bytte. Det er Skogmo som går ut. Inn er det godeste Korovic som kommer. Han får 1 minutt eller 2 på Brattvåg stadion. Mens Arendal med et håpløst frispark utover sidelinja til innkast for Brattvåg. Der blåser kampens dommer Kringstad. Brattvåg har tapt 3-2 hjemme mot Arendal. En underholdende og god fotballkamp. Arendal skårer 3 flotte mål. 2 mål av toppskårer Fabian Næss. Mens Brattvåg sine skåringer var signert
Torbjørn Grytten. Konrad Wallem skårer tredje målet for Arendal. Arendal er fullt på med i opprykkskampen. Ligger av poeng med Egersund, det vil si 36 poeng, mens Brattvåg de kan se farvel til opprykket. Viktigste for Brattvåg det å få nok poeng til å stå i divisjonen. Jeg tror de har nok forløpig. Karl Oskar Fjørtoff mener de trenger en seier til. Den vil garantert komme i løpet av de fem siste kampene. Vi takker for oss her fra Brattvåg stadion. Vi ønsker dere en god søndag ettermiddag.